Forskning innenfor samfunnsfagene og forskning vedrørende det menneskelige biologi er meget vanskeligere å utføre enn innenfor de grunnleggende naturvitenskapene som fysikk, kjemi etc. Samfunnsfagene og evolusjonsbiologien har ikke tilgjengelig et laboratorium der en kan gjennomføre fullt ut kontrollerbare eksperimenter med enkeltmennesker og grupper av mennesker. Samfunnsforskerne og biologene som har mennesker som studieeksempel må ta til takke med å studere en uhyre komplisert virkelighet som per forutsetning ikke er tilgjengelig for eksperimenter. Og takk for det. En virkelighet som dessuten selv er en del av. Konklusjoner som samfunnsforskningen og evolusjonsbiologien kommer til kan derfor aldri presenteres som opplest og vedtatte sannheter, slik en kan med visse modifikasjoner gjøre innenfor de grunnleggende naturvitenskapelige fagene. Det vil sannsynligvis aldri bli mulig å påvise eksakt hvilken innvirkning arv og miljø hver især har, og det skal vi være glad for.